Hallo folkens! Nydelig, nydelig. Da var vi kommet til tirsdag. Jeg har vært en tur nede på posten. Jeg fikk jo en hentelapp fra en gave fra en av dere. Mats oppe I nord har sendt en fantastisk fin gave. Men det ser ut som denne her har hatt et lite... Hatt en lang reise. Her... Her det litt spesielt. Vi skal I hvert fall prøve å åpne, skal vi må se da. Men jeg har et eller annet sier meg at det var ikke sånn her, den helt ble pakka. Og det lukter... Ja, det lukter. Så vi får bare se hvordan dette her... Hvordan dette her ender ut. For å si det på en høflig måte, at noe knust ned her, det vel meget, meget, meget sannsynlig. Jeg tror dette her noe om posten har pakket om dette her. Det tror jeg faktisk... Får ta på. Knive litt. Her bare å digge inn. Det det. Dette her må vel gjennom skylles litt, tror jeg. Det kan jo være heldig at det bare noe som har lekket, da. Det vått ned her, det vel ingen tvil om. Så dette her da, som du sikkert skjønner, litt forskjellige ølsorter. Pale Ale fra Tromsø, fra Bryggeri 13. Det for dere som kjenner til Tromsø, så vel det han, Christian Sæter, som har drivet og... Bygde opp det, han som drev Spider-Man før meg. Den her var det rett og slett ikke noe... Den gått av, men det I hvert fall Lofotpils. Så her, vet du. Se på makene. Her det mye... Den her var ikke så mye igjen av. Så den her jo uten tvil... Den tror jeg Mats har drikket I halva før han sendte. Så, sånn det. Åh, den her tørt med en gang. En black IPA, det sånn som jeg kan like. Og her, se her da. Der har vi snacks til øla også. Tror det en mer oppi her også. Litt klisj. Tromsøpalmen, så gøy alt. Dette her øl jeg ikke har smakt før, så dette blir kjempegøy å smake på det, altså. Da har vi mer deilig, deilig fisk. Og så har vi siste. Kan det være at det den lille der som har ligget og lekket, ja, som har gjort sånn at det har blitt som det har blitt? Hvem vet? Øl. Ølkompaniet, kvart. Fantastisk herlig. En halen der, men det får vi bare tåle. Folkens, Mats, tusen hjertelig takk for gaven. Jeg setter veldig pris på det. Jeg gleder meg til å smake de forskjellige. Jeg skal love å gi deg en detaljert tilbakemelding hvordan det smaker. Og så ser vi her, vet du, det mer her som... Pipler og koser seg, så det ikke alt som har overlevd.
Men jeg har overlevd, og jeg takker og bukker, og tusen hjertelig takk for meg.